til pressekonferanse om koronasituasjonen. Her har vi helse- og omsorgsminister Ingvild Kjerkol. Vi har assisterende helsedirektør Espen Nakstad og FHIs direktør Camilla Stoltenberg. Da gir jeg først ordet til Ingvild Kjerkol. Vær så god. Takk for det. Kjære alle sammen, jeg stiller uten tomstokk, men la det ikke være tvil. Vi følger nøye med på utviklingen og kommer til å ta i bruk verktøyene som trengs hvis situasjonen skulle endre seg. Pandemien den er ikke over. Vi ser at smitten skyter fart og sykehusinnleggelser øker i mange land, også land der mange er vaksinert. Det bekymrer. I Norge så har vi en håndterbar situasjon. Smitten har økt, men antall sykehusinnleggelser ligger fortsatt lavt. Og det er de her innleggelsene og presset på helsetjenesten vi følger tettest nå. Vi er ikke bare opptatt av hvor mange som ligger på intensivavdelingene på de store sykehusene. Vi er også opptatt av situasjonen i små distriktskommuner som har en mindre og mer sårbar helsetjeneste enn de store byene. 86,6% av den voksne befolkningen er nå vaksinert med to doser. Det er veldig bra. Men ambisjonene våre det er 90% og enda høyere. Vi tåler mer smitte i samfunnet når mange er beskyttet mot smitte og sykdom, men det betyr ikke at vi er ferdige med pandemien i Norge. Det er fortsatt grupper i befolkningen der vaksinedekningen er lav. Vaksinene de gir god beskyttelse, men de gir ikke 100% beskyttelse. Og ikke minst, Norge er et lite land i en stor verden med en lang grense, et internasjonalt arbeidsmarked og en befolkning som har slekt og venner i hele verden. Vi har nå bestemt oss for å beholde flere tiltak som vi skulle vurdere å fjerne nå. Det er fordi vi ønsker å se an situasjonen. Vi har fortsatt innreisetiltak for å hindre importsmitte, og det er noen av disse tiltakene vi skulle vurdere å fjerne. Vi har i stedet valgt å forlenge dem. Sammen med Helsedirektoratet og FHI så skal vi gjøre en grundig vurdering av situasjonen, både innenlands og utenlands, før vi tar stilling til om vi skal slippe opp mer på grensa. Dette er viktig med tanke på arbeidsinnvandring i tida som kommer. Ikke minst det kommende vinterfiske og situasjonen med utbrudd og flere sykehusinnleggelser i Nord-Norge. Dagens ordning med testing, smittesporing og isolering og såkalt nedjustert TISK, den skulle etter planen avvikles nå. Vi har i stedet valgt å videreføre ordningen ut året. Vi viderefører også plikten til å isolere seg når man er smittet av koronaviruset. Og så skal det ikke være noen tvil om hvem som skal handle og hva som skal gjøres hvis situasjonen endrer seg. Regjeringen har derfor besluttet at dagens beredskap og strategi for håndteringen av pandemien skal videreføres. Det innebærer at lokale og nasjonale helsemyndigheter følger utviklingen nøye og innfører tiltak hvis det skulle gi grunn til bekymring. Vi er veldig opptatt av at kommunene som har gjort og som gjør en stor og viktig jobb i håndteringen av pandemien skal ha størst mulig forutsigbarhet. De skal, så langt det er mulig, bli varslet i god tid hvis vi planlegger å innføre nye tiltak, eller om vi skulle endre strategi. Jeg hadde et møte med kommunene i går for å fortelle dem om dette og høre hvordan de opplever situasjonen akkurat nå. Det var veldig nyttig for meg, og forhåpentligvis også nyttig for dem. Vaksinene er jo veien ut av pandemien. Og vi er heldige som har veldig god vaksinedekning i Norge, men den bør bli enda bedre. Det er fortsatt grupper i befolkningen der vaksinedekningen er alt for lav, og det er fortsatt en del som bare har tatt dose 1 og droppet dose 2. Jeg vet at kommunene og FHI de jobber målrettet for å nå disse personene, og det er veldig viktig.
Og i går så skrev en av landets største aviser at koronavaksineringen nesten har stoppet opp. Det stemmer at vaksineringen går saktere nå, men det fortsatt en jevn strøm av mennesker som oppsøker vaksinesentrene for aller første gang. Tall fra FHI viser at flere hundre personer bretter opp ermene for å få sin første koronadosevaksine hver eneste dag. Og så er det mange årsaker til at de har valgt å vente. Noen har vært bekymret for bivirkninger, og andre har fryktet sprøytestikket. Og mange har utsatt vaksineringer på grunn av skole, jobb eller sykdom. Og til deg som har ventet med vaksiner, så vil jeg si følgende. Alle etternølerne er hjertelig velkommen til gratis vaksinering på kommunens vaksinesenter eller hos fastlegen. Og hvis du er redd for sprøytestikket eller bekymret for bivirkninger, så fortell det til helsepersonell som møter deg. De har snakket med mange som har de samme spørsmålene som deg. Mange spør meg om regjeringen kommer til å innføre nasjonale tiltak. Det er ikke aktuelt sånn som situasjonen er nå. Men det er viktig at kommunene innfører lokale tiltak når det er nødvendig. Til slutt så vil jeg benytte anledningen til å minne om et par nasjonale tiltak som fortsatt finnes, og som både er veldig enkel og veldig effektiv. Hold deg hjem og test deg når du er syk. Vask hendene godt og grundig. Da forhindrer du både koronaviruset og andre virus i å spre seg. Og da vil jeg gi ordet til FHI og Camilla Stoltenberg. Vær så god.